største forandringen vi har lagt merke til ved bytte til visma.net, det er tidsbesparelse. Du må 2 timer per dag som går på automatisering, fakturering og frakt og integrasjonen mot Axia og BX-software. Den største forandringen i dag er at vi bruker håndterminaler med integrasjonen fra BX-software. Og da kan vi skanne etiketter og størrelse på eske og plotte inn en vekt. Og da er frakta så å si underveis.